Hvordan går det ellers da på landet? Det går bare bra. Hva du har spillet så langt? Starcraft 2. Har du vært med i noen konkurranser? Nei, jeg vet ikke helt hva du er med, men jeg skal nok melde meg på deg. Hva du synes om landet så langt? Ganske greit. Er det første gang du er på et land? Nei, det er... Jeg vet ikke. Det er vel et par ganger før. Så, ja. Hva du synes om landet så langt? Ja, vær med på konkurransen. Hva som gjør det artig? Masse folk man kjenner og... Ja. Hva du har spillet så langt? På konkurransen. Har du planer om å være med i konkurransen i morgen? Ja, på konkurransen. Så du har fått deg team og alt? Det er snekkere. Er det første gang du er på land? Det er det ikke. Har du vært på Loveland før? Ja. Så du synes det er bra? Ja. Hva er det du synes om Love så langt? Nei, jeg trives. Det er good. Ja, hva gjør at det blir så bra? Nei, det er god stemning. Hva du har spillet så langt? Jeg spiller CS, som for det meste. Hva du synes om at de guttene driver flere av deg? Nei, det er forståelig. Så. Har du planer om å være med i konkurransen i morgen? Ja, jeg skal være med på CS-konkurransen. Jeg skal knuse mus. Er du på team med de her? Det er jeg. Hva du føler om det? Nei, jeg føler jeg er veldig heldig med å ha disse karene. De sprer god stemning i gjengen. Ja, det er mye stemning. Jeg merker det der. Ja, men det, takk for intervjuet.